Jeg hadde akkurat flyttet fra Høvåg, en liten sted nede på Sørlandet, og til Oslo. Og så en finsk kortfilm som ble sendt på TV. Hvor vi fulgte en mann som går i tomme finske gater en sånn regntung dag. Og han bar med seg en sånn svær amerikakoffert, dro og dro. Og så fulgte vi liksom gjennom gatene, kom ut på landsbygda, fortsatt dro han den her kofferten etter seg. Han var tung, virka som. Altså, det var en jobb på en måte. Og vi ser kulturen liksom, med byen forsvinner, og vi ser han kommer ut i agrikulturen. Vi ser den begynner å forsvinne, og han går over et jorde, går oppover i sånn fossefall, og fortsatt drar han denne kofferten etter seg. Og så kommer han opp på Snaufjellet til slutt. Og akkurat da løfter kameraet seg opp, og vi ser en horisont. Og vi ser uendelig med topper, og på hver topp så står det en mann med en koffert. Og så zoomer vi tilbake igjen til vår mann, og så ser vi han åpner kofferten, og så er den tom. Og så står kameraet der, så ser vi han lukker den, og så går han samme vei tilbake som der han kom. Det er et motiv som har fulgt meg veldig. Og jeg tror det har mye frihet i seg. Det har en sånn drøm i seg, en lengsel i seg, etter noe, og det er jo det på en måte frigjøringen handler på mange måter om. Nå skal det få to lag til med farge på seg. Så bør det være ferdig til Elverum.